rave for eldre. Kom igjen, jenter! Er dere klare? Svigersønn sier han kom på besøk med barnebarna. Nå må vi gjøre oss klart til besøk. Og hvordan gjør vi oss klart til besøk? Vi lager kromkaker! Lager kromkaker nå, jenter! Lag kromkaker! Kom igjen! Lag kromkaker! Lag kromkaker! Kom igjen nå! Kromkaker! Hva mer gjør vi? Jo! Heller opp i te! Heller opp i te! Heller opp i te! Heller opp i te!